All right, guys, welcome to a new video. This is the third video that I make about our studies at Nord University with the field courses, learning to identify birds on sight and on sound and song. And this time we had an epic journey. So we went through many of the best birding places in southern Norway. And we saw so many birds. So when I started this course, there was a lot of birds that I was really hoping to film and photograph and observe, like the dotterel, like the red start, like the blue throat, maybe some owls. And if you watch this movie, you can see if I got to film and photograph those. And because of the studies, we're a large group. I need to take care of the privacy of the other students, of the tutors. So I'm not able to vlog a lot. There is some vlogging, but mainly there's film and footage and pictures of birds and the places that we visited. As normal, there is a text saying what kind of birds we are seeing. I hope you like that, and I really hope you enjoy this video as much as I enjoyed filming and photographing the birds out in the field. So remember, guys, get out and enjoy nature.
man. Jo, de nå var hun ganske rolig, men de kan jo absolutt flyte med nebbet, men det jo klørene som verst. Da. Men det kan gjøre ganske vondt når hun... Det kan være vondt, ja. Sånn, ja. Og da kunne vi se på den vingen at det var en ung slagugle. Denne her ikke ung. Den kan vi se på... hånddekkerne som har rektangulære flekker her. Mens den som var på Facebook I går, den hadde runde. Så ser du at dette her en eldre fjær enn naboene for eksempel. Du kan se litt på mytemønstret. Hva kan vi se? Kan noen kaste skygge på ugla? Bare... Sånn ja, det var veldig bra. Det var kjøpte. Kan jeg få... Det skygge der også, kan du bare... Så mye. Vi nærmer oss vel tida for slipp. Absolutt. Så da kan vi prate litt mer når vi går bort til bilene.
när det gäller liksom när vi fångar fuggor då ska på något sätt bestämma, så prövar vi att bestämma eller finna så mycket information som möjligt. Det var EU och så var det korttidsminne då. 45-0-53. Ja, i alla fall så syns det är väldigt grejt att bruka egna ringar. Då satt vi på en ring sån. Då ser vi den här. Som dere ser så står det Stavanger museum i Norge der. Brun hette. Både på han og hun. Og så, når vi er blitt voksen, så er vi jo hoa at den vil være da, brun, og han vil være har svart. Gran og løv er det T-bokstaver. Og da ser vi på innskjæring utfall. Altså, du har en stråle her. Og det der ut den veien der, på den siden her, det utfan, og det som på andre siden, det infan. Mm. Og jeg ser jo at det en sånn innsnevring på utfan. Og det 1, 2, 3, 4, så G og N. Mytinga, så har han ikke mytt det ytterste, så er det primærdekker han. Ser du fargeforskjellen her? Mm. Men da skjønte jeg ikke fargeforskjellen. Du ser her er det veldig utfarget og mørkt, ikke sant? Og så kommer det til noe som er litt mer matt og... Ja, det der er... Så det er jo samme ting man skal si. Man kan jo gjerne ha et myteskilde på et eller annet sted her, som viser forskjellen på... Kanskje at den har beholdt noen av fjæra fra første fjærdrakt. Og det er jo sånn man kikker etter, og hvis man ikke finner noe sånn, så setter man bare 2 på pluss.
I've had a fantastic day here at Dovrefjell. I just got to film and photograph a bird that I've been wanting to see for a long time, the blue trout. So that was just fantastic. Really, really pretty bird, and just a fantastic place to film it. Look at this. This is at the heart of Norway. Just amazing. High mountains with snow, and these high valleys. Just looks, I can't describe it. And the weather's been perfect today. We had 23 degrees at one point, which is fairly exceptional. It's a bit colder now, but still very, very nice. And this is the second last day of the course. Tomorrow we'll travel further north and unfortunately leave Dovre. But just a wonderful day. I feel so glad that I can experience this. Very lucky and very happy to share it with really nice people and really knowledgeable teachers.